Dere skal konkurrere nå. Hva det dere skal konkurrere i? Bilspill, og vi veldig tente begge to nå, så det blir en kjempefight, og vi skal nok få se hvem som raskest. Ja, snart. Et sekund. Prøv å ta den her igjen. På plass sete nummer 1, Oskar mot lillebror Alf Marius. Kenneth Petter på nummer 4, Henning på nummer 5 og Storskjermen. Lars Helge på nummer 6, Thomas på nummer 7 og Erik i sete nummer 8. Kan alle kjørerne rekke en hånd i været hvis de klare til å begynne? Du klar, så rekker du noen i været. Petter, du klar? Flotte greier. Lag, ferdig, kjøp! Forløpig det Oskar, i sete nummer 1, som ligger best av. Oskar altså, leder. Plass, Henning Solberg. På femte plass, Thomas. På en fjerde plass, Petter Solberg. Og på tredje plass, med tiden 1.06.294, Alf Marius. På en sterk andreplass med tiden 1.05.627, Kenneth. Det har vært et usannsynlig høyt nivå. Aldri før har vi hatt så raske rundetider, så det tydelig at lysten til å vinne sterk. På en soleklar førsteplass med tiden 1.05.485, Oskar Sandberg. Stor applaus. Å kjøre mot Henning og Petter da? Jo, det var kjempebra. De fighta tett mellom seg selv, og jeg fikk en liten forsprang på tida, hørte jeg i bakgrunnen, og da var det bare å kruse inn, og så var det en annen som kom, og da sette stikk i siste runden. Det var planen også, så da alt gikk etter planen. Tror du at du hadde hatt noen sjans mot de i virkeligheten? Ja, det spørs da. De kjører på grusen. Jeg kjører like meg helst på asfalten. Jeg driver da med norsk baneracing i Seven Racing. Og det er veldig tettere fighter der også, og veldig bra biler nå om dagen. Og da kanskje jeg hadde hatt en mulighet hvis de hadde kommet i en sånn bil en gang. Så. Tror du de hadde noen fortrinn i spillet siden de profesjonelle førere? Ja, selvfølgelig. Alle vi som kjører til vanlig, vi har jo en fordel av å vite hvor vi skal ha bilen på veien da, eller på banen.
Og selvfølgelig, vi bruker jo det i alt vi kan. Og for eksempel spillet, så er det en kjempefordel, tror jeg da. Da sier jeg takk til deg, så får jeg gratulere med seg. Jo, tusen takk, tusen takk. Brødre mot hverandre. Hvordan er konkurranseinstinktet sånn i alle konkurranser egentlig mellom dere? Er det virkelig fighting? Er det spissa sånn spesielt mellom dere to, selv om det er andre med? Nei, vi prøver. I går vant jeg, og i dag vant Petter. Så Petter spurte meg, vær så snill, kan jeg la meg vinne i dag? Så det, jeg synes det var hyggelig. Hva sier du til det? Er det mulig? Det er bare Henning som får sagt sånne ting. Så Henning var jo langt bak i dag. Så det var ikke, han hadde egentlig ikke noen sjanse. Men så klart, vi driver med dette her. Vi synes det er gøy å fighte ordentlig. Det er jo det som er litt av greiene våre. Så litt spenning, og folk synes jo det er kult også. Så vi er med på alt som er gærent, vi vet du. Hvordan pleier det å ligge an sånne konkurranser ellers mellom dere to annet enn å bare kjøre bil? Hvem er det som pleier å vinne mest? Jeg spør seg på kortspill. Hvis det er kortspill, så er det som regel Petter som vinner. Han jukser. Han vet det ikke da. Når ikke Henning vinner, vet du, så pleier han å si at ja, da jukser alle andre. Så det er helt vanlig strofe dette her. Altså, så. Men ikke sånn når jeg sitter med kortarmet t-skjorte. Ikke sant? Og spille kort, og så prøver han å si at jeg har kort opp under armen, ikke sant? Det er ikke mulig, så jeg skjønner det, det er ikke... Neida, vi konkurrerer i det meste, og det er bare morsomt det. Det var nok verre før, det er ikke så ille lenger. Nei. Hvorfor vant Petter over deg i dag, da? Nei, han kjørte bare bedre, så jeg fikk ikke noe bedre tid. Si det en gang til. Han kjørte bare bedre. Ok, vi avslutter hele programmet der, og så tar vi siste sitatet fra Henning, at han kjørte bare bedre, det er bra.